håpe at folk bruker butikken når de gjorde den I år. Så får jeg tak I det meste vi trenger her oppe, og vi trenger ikke reise lange veier. Her finner du det meste. For oss har opp alle eldersgrupper, dame, herre og unge. Sokkeboksere. Og fryser du på hendene, eller på hodet, så finnes det råd. Et fint julegavetips eplemost med økologisk gløtt. Velkommen ut droppet for en god julhandel. Ønsker alle en riktig god jul, og velkommen til lokalhandel. God jul!